Geometriske rekka når antall ledd i summen går mot uendelig. La oss se på det tilfellet når kvotienten i geometriske rekka ligger mellom 1 og minus 1, og la oss se på et konkret eksempel der a1 lik 1 og kvotienten lik en halv. Og når vi da skal finne summen, så vet vi at det er gitt ved denne formelen. Og da har vi summen sn er lik 1 pluss en halv pluss en fjerdedel pluss en åttendedel pluss og 1 delt på 2n. Og når vi bruker da formelen denne, så får vi at det er lik a1 og k i n-te minus 1 k minus 1. Så setter vi inn tallene. Det er 1 gange en halv i n-te minus 1 en halv minus 1. Så det eneste n-avhengigheten ligger i dette leddet, og i den grensa når n går mot uendelig, så går dette mot 0. Og grunnen til det er at hvis vi har en halv gange en halv gange en halv gange en halv, veldig mange ganger i grensa når n går mot uendelig da, så vil dette gå mot 0. Når vi tar en halv og ganger det med uendelig antall halver. Så da vil denne forsvinne, så i grensa da, når n går mot uendelig, så får vi da 0 minus 1, en halv minus 1, og det kan skrives på formen 1 delt på 1 minus en halv, som er lik 2. Vi setter to strek under dette svaret, fordi at hvis vi ikke hadde k lik en halv, men en generell k, så ville det stått k der, og hvis vi ikke hadde en ener i a1, så hadde det stått en a1 der. Slik at i det tilfellet så vil summen være i den grensa når n går mot uendelig av sn, det vil være a1 1 minus k. Med andre ord, her så konvergerer summen. Konvergerer. Og det gjelder altså når k-en er i dette intervallet. Så la oss se på dette intervallet når k-en er større enn 1 og mindre enn minus 1. La oss for eksempel se på tilfellet a1 lik 1 og k lik 2. I det tilfellet så er sn lik 1 pluss 2 pluss 4 pluss 8 pluss 2 opphøyd i nt. Og igjen så kan vi da bruke denne formelen, fordi at gyldigheten til denne formelen er jo bare når k er forskjellig fra 1. Og 2 er jo forskjellig fra 1, så det går jo fint. Så da er sn lik a1 k i n-te minus 1 k minus 1. Og det er lik 1 gange, og så blir det 2 i n-te minus 1 2 minus 1. Den eneste n-avhengigheten vi har nå ligger her, og i den grensa når n går mot uendelig, så vil denne gå mot uendelig. Og grunnen til det er at 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 går mot, i den grensa når n går mot uendelig, den går mot uendelig. Så den her går mot uendelig, så det betyr at denne grenseverdien her eksisterer ikke. Altså lim n går mot uendelig, sn, den er lik uendelig. Og det betyr at sn er divergent. Ok, la oss da se på dette tilfellet når k lik 1. Og når vi har k lik 1, så har vi da at sn er lik a1. Man sier k-en er lik 1, så er også k2 a1. k3 er a1. a2 mener jeg, og a3. Og a4 er a1. Og a5 er a1. Siden k-en er 1. Og så videre. Så hvis vi har n sånne ledd, så får vi altså n ganger a1. Akkurat sånn som den formelen der sier. Men når da denne går mot uendelig, når n går mot uendelig, så går selvfølgelig denne mot uendelig, og da går altså summen mot uendelig også,
Slik at lim når n går mot uendelig, Sn er lik uendelig. Og det betyr at Sn divergerer. Så la oss se på tilfellet når k'en er lik minus 1. Da er Sn den er lik. Hvis vi ser hva på A, nth leddet da, eller ith leddet, det er da lik minus 1 i i pluss 1 ganger A1. Slik at hvis vi tar det A1, så blir neste A2-leddet blir det blir minus A1, og A3-leddet det blir pluss A1, og A4-leddet blir minus A1, og så videre. Altså annen hver gang pluss og minus. Det er altså i dette tilfellet. Og da må vi skille mellom to situasjoner. Situasjon 1, dersom n er odde, altså, eller la oss starte med like, 2, 4 og 6, og så videre. For eksempel 4, så ser vi at da vil denne bli lik 0, og denne er lik 0. Så da vil de akkurat kansellere, og det blir 0 pluss 0, som er 0. Hvis vi har et odde antall ledd som vi plusser på, 1, 3, 5, og så videre, så la oss si at vi har tre stykker, de tre første bare, da går den mot den, men den overlever. Her ser vi at vi har en endelig grenseverdi, men den er ikke entydig. Det betyr at i det ene tilfellet så får vi den ene verdien 0, og i det andre tilfellet så får vi en annen verdi A1. Så det betyr at denne grenseverdien her, Sn, den eksisterer ikke. Og siden han ikke gjør det, så divergerer denne summen. Nå har vi sett på fire tilfeller, og la oss oppsummere det her i en læresetning. Og det er den setningen som sier noe om summen av en geometrisk rekke i den grensa når n går mot uendelig. Så når vi er i dette intervallet, at kvotienten k er mellom minus 1 og 1, altså i dette intervallet, og her er det altså k som er på tallinja, så når kvotienten k, altså den der, i en geometrisk rekke, ligger mellom minus 1 og 1, da får vi en endelig sum, sånn som dette her, og den sies å divergere, og konvergere. I dette tilfellet, når k'en er fra 1 eller større, og fra minus 1 og mindre, da eksisterer ikke summen, eksisterer ikke grenseverdien, og summen divergerer.